Apotek 1 presenterer gaver som varmer. En myk og varm hals med alpaka ull. Ullforede skinntøfler til 199,90. Vinterturen blir varmere med ullforede skinnhandsker til han og henne til 179,90. Og varm og behagelig lue med ull til 129,90. Gaver som varmer finner du hos Apotek 1 og på apotek1.no.